Velkommen tilbake til Retrospill, Super Mario 64. Super Mario 64. I forrige episode så testet vi ut første bane, og nå tenker jeg at vi skal ta en ny bane her. Har du lyst til å prøve en runde? Nei, jeg får det ikke til. Rusjebanebanen? Ja! Banebanebanen. Dette her er det som skjer. Oi, bruker du en stjerne på å åpne? Men hvordan visste du hvilken du skulle åpne? For du så at på døra så står det én. Ja, så står det én balle. Ja, men du trenger minst én stjerne oppi hjørnet for å åpne døra. Men spiller ikke noen rolle hvilken rekkefølge man gjør det? Nei, spiller ingen rolle. That is so weird. Dette her har du spilt for. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre for nå. Jeg bare går rett og... ok, jeg skal bare styre. Ja. Svinger veldig bort. Ok. Ok, jeg kom til det. Hva er det her? Nei! Det som er bra med den banen her er at, for du ser, du mister ikke noe liv nå, så dette her på en måte er bare en ekstra bane. Ok, joysticken er så heftig. Reagerer raskt, liksom? Ja. Nå klarer du det. Nå har du fått litt mer reisen på det. Nå ble du jo bare kastet rett ut til det. Du må ikke si at det kommer til å gå bedre. Jo, nå... Rett ned i svarte mørket, og ned i bunnen. Jeg får det ikke til. Du klarer det nå. Alle gode ting i tre. Ja, det sier så. Hemmelig gang! Ok, se, jeg starter på skjeva til og med, det går ikke. Ok, nå skal jeg konsentrere meg med. Hvis du, fordi at jeg ser du på en måte, du drar veldig til den ene siden, og så drar du tilbake igjen, men bare i stedet for å dra veldig hardt, så bare ta og så trykk sånn, gently. Ja, gently! Ja, sånn som det er, oi! Bare ikke hopp nå, så klarer du det fint. Nå... Nå har du bare vei... Ja. Nå kommer du feil vei! Murra så mye! Sånn, du klarte det, men du må... Men jeg må jo opp på den plattformen, jeg får det ikke til. Oi! Tusen døve! Stjerne! I earned a star! Du hadde en sånn pose, det var veldig gøy. Ja, hvis du klarer det under 20 sekunder, eller under 21 sekunder, så får du en hemmelig stjerne. Nei, hvorfor går du på maven? For det går fortere. Hvordan gjør du det? Jeg bare stupte. Hvordan stupte du? Med B. Ja, det fortalte du ikke det. Nei. Og der! Hæ? I den mållinja. Ja. Men 20,5, så mye under 21 sekunder. Under 21 sekunder. Det var ikke så... Du var ikke så langt ifra? Nei, det må jeg si at jeg ikke var. Jeg elsker at han kameramannen er nede i hjørnet. Men se her nå, hvis... For det går an å bytte kamera til Mario sitt perspektiv. Og da er det Mario nede i hjørnet. Se nå. Det var ikke noe forskjell. Jo, for se nå. Åja. Det er ganske mye forskjell. Okay, jeg trodde det skulle være POV, liksom. Ja, nei, ja, for det har gitt mer mening. Ja. Å, det er så kult at alle de bildene er liksom en portal i en annen verden. Hva er det han sier? Kikkego! Av alle 3D Mario-bane i alle spill, så er det denne her jeg liker best. Jeg liker at det er liksom... Det er så mye plattformer, og det er mye gøy. Mye greier. Jeg tenkte alltid at kjøttetansplanter var sånn. At de var liksom... De spiste mennesker? Ja, at de var mer sånn raske, mens kjøttetansplanter er sånn... Det var 100% igjen. Han liksom bob... Altså, han sikler på en måte. Han har en sånn snørreboble i nesa, og så snorker han, og så bare... Det er sånn som på tegnefilm! Åh, han sover fredelig. Det vil ikke ha noe! Floing! Han døde! Han ble så skremt! Nei, jeg slo han. Denne bossen her er sykt lett når du vet et lite triks. Okay. Og jeg har den... Hvordan snakker han? Se nå.
Sånn. Nei, hva er det jeg gjør? Ah! Det er plaster i bakgrunnen. Den gikk tvers igjennom. Nei. Det er egentlig som om man bare venter til han går rundt, men dette her er mye lettere. Hvordan lærte du det? And not the internet way. Jeg tror det er en grunn for at han bruker caps. Kanskje han har litt sånn hårmangel, at han, ja. han egentlig er litt sånn skallet på toppen, ja, så derfor så har han på seg caps. Det kan være. Men på en måte fordi måten han oppfører seg på er veldig sånn ungdommelig. Ja, det er veldig akrobatisk. Han bare, jeg må turne litt i det treet før jeg går videre, wow! Og så er han en gammel mann med litt sånn mage. Ja, han er bare en ekkel gammel mann. Å ja, nå skal jeg opp til tårnet! Det var kjempeløtt! Toppen av tårnet! Jo, hvis du får 100 mynter på en bane, så får du også en stjerne. Aha, det er liksom en egen. Men så her så ser du i menyen her da, ja. Så kan jeg velge, og banen forandrer seg litt utifra hvilken stjerne du velger. Oh, I was just going here. Alle stemmer du lager er sånn, who woke me up? Nei, vi må ta det på norsk, Dette er en norsk YouTube-kanal, vi må ta stemmen på norsk. Men det er enda dagslys! Er det natt du? Ja, så lenge jeg er våken, så kan du jo ta en rask flytur med meg. Er det det han vil? Fly med meg, ja. Fly med meg. Så du vekker meg, ta en flytur med meg. Men hvordan skal Wee! Du... Oi! Det er den letteste måten å komme seg rundt på. Ja. Men det må være veldig tungt å holde med den ene armen. Mario er jo sterk, vet du. Se nå. Ja, han er jo en akrobat. Du traff nesten ikke! Here we go! Det er det han sier. Here we go! Først så tror han sa, here we go! Man lager seg liksom sånne fantasier i hodet. Men det morsomste som jeg har funnet ut, at jeg kan jo alt for mange Britney Spears-sanger. Så jeg bare, jeg skjønner det som jeg hører de nå. Og så bare, så får jeg helt sånn sjokk, fordi det er sånn, jeg kan jo teksten, uten at jeg har visst før hva det var. Fordi at du var sånn, for liten til å vite. Ja. Så det, men... Tenk deg da du var kjempeliten, og så var det mest... Hit me, baby. Nei, det der... Den ekleste Britney Spears-sangen. Toxic, eller? Ja. You're toxic, I'm slipping under. Du har fått 8 stjerner, så nå kan du åpne The Big Star! Du har jo bare fått 3! Her, det står jo 8 der. Åja, til sammen, ja! Ja. Så nå skal vi gå og ta Bowser! Oi. Men det tar vi i neste episode av Retrospill! Ses neste gang!